Hallo? Hallo? Hei. Hei, kan jeg hjelpe deg med noe? Leter du etter noe spesielt? En bok, kanskje? Ja, mora mi har bursdag helga, så jeg tenkte å kjøpe en gave til hun. En gave? Hun veldig glad i å lage mat, så tenkte jeg kokebok, da. En kokebok? Ja. Til din mor? Ja. I bursdagsgave? Ja. Ok. Jeg tror jeg har den perfekte gaven til deg. Ok. Yes. Denne boken skrevet av Hannibal Lecter. Hannibal Lecter? Du mener, kan vi... Kannibalen? Ja, kannibalen. Han går inn i utsøkt detalj om hvordan du skal bruke hele mennesket i alle rettene dine. Jeg tror ikke vi går for en bok som viser deg hvordan du tilbereder mennesker. Noe litt mer tradisjonelt, kanskje? Ja, litt mer tradisjonelt. Denne boken. Ok. Den basert på Josef Stalin sine beste oppskrifter. Yes. Stalin? Jeg visste ikke han var interessert i matlaging. Oh, jo, altså, absolutt, så absolutt. Mest opptatt av sin ypperlige gulasj. Gulag. Du mener gulag? Stalin er jo kjent for å sende tusenvis av mennesker til gulagleire. Jeg tror det står gulasj. Ja, uansett, jeg vil ikke ha noen bok fra Stalin. Ikke Stalin, altså. Nei, du har ikke noe annet. Vi har en bestseller fra den samme perioden. Okay. Men da må jeg vite litt mer om din mors kjøkken. Men hvorfor det? Nei, altså, forfatteren av denne spesifikke boka vil bare lage mat til gasskomfyr. Boken heter Minecraft! Og basert... Nei! Jeg vil ikke ha noen bok som beskriver av en kannibal, av Stalin eller Hitler. Du har ikke en helt vanlig kokebok. Helt vanlig. Kanskje vi har begynt i feil ende. Ja. Fortell meg litt mer om din mor. Nei, hun er enkel sjel da. Mye ja. Energi, mye skjarm. Ja. Begynner å dra på årene nå da. Dra på årene? Litt seiglivet? Ja, du kan jo si det da. Kanskje denne boken skal du kjøpe til deg selv? Jeg tror kanskje titlen sier alt. Grill alt. Det ingen skulle tro at noen kunne barbecue.